er Meridas nye lektøy. Big Trail. Hardtail stisykkel med 27+. Veldig korte kjedestag. En veldig lang ramme og slak vinkel. Er liksom bygd litt fra enduro-geometri. Den har 130 mm i fronten. Det er en sykkel som er først og fremst lagd for å ha det fryktelig moro overalt. Om du skal ut og krukse i terreng eller hva du vil. Men gjerne altså kjøre fort ned der. Jeg testet den på enduro-ritt. Jeg vant jo ikke, men det var veldig moro. Morsomt å hoppe med i Hafjell for eksempel. Dette er helt klart en sykkel for deg som bare vil ut og ha det moro.